Nei, da må vi være helt forferdelig når vi skal på havet. Hvert år er det mange som mister noen de er glad i på havet. Runar er en av dem som ble redda da han fikk brann ombord. Det er veldig betryggende å ha redningsskøyta i nærheten. Hanna er glad for at pappa lever. Jula ville ikke vært den samme uten pappa. Med din støtte får vi alle hjem igjen fra sjøen.